Darlings, jeg er gjennom en tøff periode. På cirka en uke siden så ble hele kanalen min ødelagt med kommentarene som sto hashtag no ballehår. Til og med mine nærmeste kommenterte hashtag no ballehår. Det eneste som holder meg oppe er brunost. Ok, folkens, det jeg prøvde å si der er at for litt siden så fikk jeg ganske mye hate. Nei, det er en edderkopp. Nei, den hengte seg selv i sitt eget nett. Den er ute! Nei, den kommer til å drepe meg! Ok, der hopper vi ut av tema. Men i det siste har jeg fått så mye hate at til og med mine egne seere har kommentert lag en ny hatkommentarvideo. Du har fått så mange hatkommentarer at du bare kan lage en ny video. Det er ikke morsomt. Nei, det er trist. Og på den videoen der jeg kødde meg at jeg ikke liker Murjokes, så har jeg fått over 1000 dislikes. Men jeg er ganske sikker på at ikke så mange i Norge har fått 1000 dislikes. Det er ikke noe å være stolt over. Så i dag så tenkte jeg å lese hatkommentarer for andre gang. Du suger kukost. Jeg suger kukost? Jeg har aldri s... Jeg hater videoer med Herman Fis. I have a Herman. I have a Fis. Herman. Du er mongo. Det tar jeg som en kompliment, fordi mango er favorittfrukten min, og mongo og mango er nesten det samme. Du er så jævla gay. Vaffel. Jeg har ikke noe imot homofile, men jeg er ikke homofil selv. Men du derimot, vaffel, burde stoppe en vaffel langt opp i rasshølet ditt sånn at ikke... Shit ass, du suger meg på YouTube at du gjør i senga! Åja, nå husker jeg det. Du har jo sett meg og moren din i... Nei, man kan ikke si det på YouTube. Kom deg vekk fra YouTube, din cringe lille kid! Du har sikkert mindre hår på tissen enn du har på brystet, din... They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get... Herman! Er det en kondom? Fordi alle guttene tar deg rundt... Kukken... Hva er det folk tenker? Kan du ikke slutte med YouTube? Murjokes har flere seere enn deg. Det er bare du som har subs på grunn av at de gjør det, på grunn av at de er gay. Med E! Ikke med A. Med E! Ikke med A. Er du noe E i Safari? Nei, det er en A. Du suger din jævla hobo. Jeg mener du sier alt kuk og alt sånn. Ok, Stig Deisen, i dine øyne så er jeg da en jævla homo. Men jeg ville sjekke profilbildet ditt, fordi det er en regnbue. Og jeg vet ikke om du vet helt hva regnbuefargene står for, men ta og google det. Så får vi se her da, hvem som vinner denne fighten. Ok, folkens, nå blir det litt mye sol. Vi bytter location. Mye bedre! Prøv å suge dine egne ballår som du ikke har! Burn av deg! Prikk! No ballår! Jævla! Frekk! Slutt! No ballår, ass! Herman!
skaff deg baller! Åh, mommy, get the camera! Åh, get roasted, bitch! Legends er bedre enn deg, din balleløse! Faen, jeg er lei av deg, dritt deg! Herman Dahl. Fordi ingen liker det. Sorry kompis, du greier å disse meg her, men jeg tror du disser Murdoch også, fordi da mener du at ingen liker Murdoch. Herman Dahl er en stygg liten rumpe. Nei. Du, Knut, hørte du hva han sa om deg, eller? Jeg har en fakta til. Du er stygg i hodet ditt. Du er en fuck, du er dust, hvem er så dum så han ikke er en jente? Jeg hater denne bloggen, jeg bare kødda som du sa på jenter. Du sa til Ylva, det var ikke modent. Du burde lære deg å sette komma og punktum hvor enn du er, uansett hvordan du... Ok, folkens, så det var bare noen av de hatkommentarene jeg har fått. Men som sagt, det er så mange fine kommentarer, og det setter jeg så utrolig stor pris på. Ja, fordi uten dere så hadde jeg vært, som en av dere sa her, en balleløs nisse som satt på gata. Hva synes du om all hat jeg får da? Det er veldig trist. Helt enig. Vi snakkes tirsdager og fredager klokken 15:00. Det stemmer. Håper du har en superhelg, superliv, superkveld hvis du ser det på kvelden, supermorgen hvis du ser det på morgenen, supermandag hvis du ser det på mandag, super... Ok, ha det.